Ja, Lars Ole. Ja. Da er vi på Hvaler, da. Hvaler må vi til, vet du. Ja. Skal vi få en... Det som er så flott med landskapet her i Trøstfjord er jo at det er stor variasjon. Og kysten er jo en veldig viktig del av det landskapet. Det å komme seg ut til kysten, og Hvaler har jo også masse fantastiske kulturminner som er knyttet til fiske og det å drive gårdsbruk ute i havet. Så nå har vi forflyttet oss ut til Ytre Hvaler Nasjonalpark, og her ligger kuveven. Så nå synes jeg vi skal gå tur ned til kuveven. Det ligger jo på Vesterøy. Hva heter det for da? Kuveven, ja. Kuveven? Ja, en vev. Det er en bukt. Ja. Og her på Vesterøy, helt ytterst mot Papperhavn, så kommer den forbi Guttormsveven og så kuveven. Og her er det parkeringsplass. Fint å sette bilene. Flott tur ned, ikke så veldig langt. Og gå ned til selve kuveven, men så kan den gå rundt på Svaberga. Enten rundt til Papperhavn eller videre til Guttormsveven og finne seg sine egne turer, rett og slett. Og det er det som er så fint nå, som koronaen herjer. Ja. Så vi... Nå går vi. Vi går. Ja. Så det er ikke bare for de kulturinteresserte, de som er naturinteresserte kan få en fin tur også. Ja da, det er det absolutt her ute. Ja. Her er det jo folk og fisker, og her er det jo mye bading på sommeren. Og det at det har blitt nasjonalpark, det var jo den første maritime nasjonalparken. Nå åpner landskapet seg. Ja, her ser vi ned til det kulturminnet som vi skal besøke da. Som er sjøbuene. Her ute i kuveven. Det er jo et liksom typisk maritimt kulturminne. Men det er sjøbuer som går litt tilbake også, altså før motoriseringen rundt 1900, at det kanskje er sånn ja 1800-tallet, eller er det... Her, de sjøbuene her er bygd mellom 1870-tallet og 1930-tallet. Ja. Så de strekker seg jo over en 60-års... Ja. Periode der, så de er jo gamle. Ja. Og skal vi se når vi kommer nærmere. Men det er da når båten hadde seil, sånn at de måtte være nære fiskeplassene, for når motoren kom, så trengte man ikke den. Da kunne man på en måte være mer inne, bosatt inne og dra ut i fiskeplassene. Ja, det var jo lokale fiskere og loser som holdt det her. Okay. Skal vi ta ned til venstre her? Her har det stått et hus da, rett og slett. Ja da, her har det stått et smie. Ja. Og her ser vi, her har anbolten stått. Nettopp. Veldig typisk for de her anboltstenene, som det er sånne hull i. Og her ser vi jo hvor fundamentet i essa og sånne. Her har døra stått, det klarer til og med jeg å se da. Ja. Ja. Du er jo museumsmann. Det er utrolig hva blikket jeg har, altså. Jeg overgår resten. Jeg rusker litt i håret her da. Det er vind, det er... Nå får vi jo ikke kløppe oss heller, så vi er jo... Men her ser vi jo sjøbuene. Ja. Og til sammen så er det 13 sjøbuer her i kuveven. Den ble fredet faktisk etter kulturminneloven i 1993. Så den blir værende her for evig og alltid da. Et tydelig spor etter fiskerne, og de har jo navn også etter de fiskerne som eide dem og holdt det der. Det er sånn som Olavsbua, Rasmusbua, Abrahambua, og det er jo også hele navnesettingen er jo også en del av kulturmiljøet. Så var dette til eksportfiske, eller var det liksom nærfiske for å forsyne Fredrikstad? Her var det nok et nærfiske. Ja. Men
når vi følger kysten rundt her, så kommer vi jo til Utgårdskilen. Ja. Og det er jo en nasjonal fiskehavn fortsatt ennå. Ja. Så fiske har nok vært viktig her på Hvaler, både lokalt og i en større setting da, etter hvert. Det var nok en viktig inntektskilde, særlig hvis du ble litt eldre og ikke kunne reise langt ut, så hadde du liksom et nærfiske du kunne gjøre og livnære deg litt av. Ja, og det var også veldig mange bønder, eller sånn kombinasjonsbruk. Fiskebonden? Ja, fiskebonden. Ja. Ha en strandsideplass, en liten gård, og så drive med litt fiske på siden. Og det er jo ikke de store gårdene her på Hvaler, her er det mye fjell, og det er litt jord innimellom i klovene. Det var jo ikke noe veldig velutviklet velferdssamfunn på den tiden, så det er klart at når du ble gammel så var du jo avhengig av å ha en liten biinntekt hvis du skulle klare å leve. Så vi hadde jo en plass å dyrke litt potet og kunne fiske litt, så var det bra for alderdommen. Ja. Hvis du ser utover her og ser sjøbuene, så de er jo også veldig vakre. Ja, det er liksom pittoresk. Ja. Og man er veldig heldig den som har de stedene her i dag. Ja, for det brukes som hytter. Ja, men de er jo også intakte som sjøbuer, og det er jo derfor de også har blitt fredet, sånn at de ikke skal bygges om til å bli hytter, da. Jeg har fått gleden av å være inne i den der til høyre der, borte. Ja. Der traff jeg et par en gang som bor om sommeren. Fint sted. Mm. Da var det varmt og fint, og da boblet det ute her med makrellen som lå og boblet. Det er godt fiske her. Men når vi er her på Hvaler da, så har jeg lyst til å slå et slag for Hvaler og andre turmuligheter. Hvis en kjører ytterst til Kirkøy, så er det jo mulighet til å sette bilen ved Hvaler kirke, som er faktisk en av landets eldste kirker. Det er den eneste i Østfold uten tårn. Derfor er det merket opp to sånne pilgrimsleder, som det går an å gå fine turer. Og en kan også gå ut til Storesand. Der en kan se på Hvalertuftene, som er sånne hustufter fra middelalderen, som ligger der, på et sted som heter Sjurholmen. Eller en kan gå til Rødshue, som er helt sør-vest på Kirkøy. Hvor det står et stort sånn stenkors, som ble satt opp for noen år siden. Et veldig flott sted, hvor det er en skulpturpark, veldig fin stenkunst. Og det er masse spor etter stenhoggerne, som jobbet i granitten her fra siste del av 1800-tallet og en del år fremover. Så Hvaler er det veldig mange flotte steder å kunne gå til, rett og slett. Nå som en ikke har tilbud å kunne gå på kaféer og museer og kunstutstillinger, så ta en tur på Hvaler, så får vi komme oss videre til vårt neste kulturminne. Og neste hemmelighet. Jeg vet ikke hva det er. Nei, men det skal vi snart få se. Ja. Men vi må forflytte oss et stykke.